Denne uka handler det mye om Happy Feet for Åsleik. Uten at det betyr at han er spesielt sur eller sint i sine øvrige kroppsdeler. Forrige lørdag gikk Åsleik rett til topps med sin tango. Ni! Kveldens beste dans, det var rett og slett fantastisk. Gratulerer med i går. Like måte. Takk. Lette så. Nå skal vi være blie. Det gleder jeg meg til, da. Endelig få lov til å være blie. Det blir deilig det å smile når man danser, for det er jo gøy å danse. Er det litt feil? Ja! Hvis man lager lyd, da, så får man den der godfølelsen. Så får man den tenåringsfølelsen. Fem, seks, syv, wow! Happy feet! Kan Åsleik Engmark og Nadia Hamitskaya komme til dansegulvet for sin jive? Er det Emilie? Ja, det var litt av en drive. Christer? Ja. Skjønnheten og nerden har jo visst noe for seg. Det har jo funket før, tydeligvis. Eller jeg synes det funker som pokken her også, altså. En uke. Du har fått store utfordringer ut av Nadia. Du spiller, og du er solid. Jeg elsket dette her. Karianne? Åsleik, dette var jo en utrolig bra jive, og det som er så bra med deg er at du både får med deg det fundamentale, og så var det jo en ekstremt høy artistisk verdi, altså på den prestasjonen du gjorde her nå. Så dette var veldig underholdende og veldig bra. Stor nørdete applaus til Åsleik og Nadia. Ja, det var showet sitt. Og hvis du også synes dette var gøy og spesielt. Jeg lurte først på om han prøvde å kle seg ut som Christer for å få ekstra poeng. Men du kan i hvert fall stemme på Åsleik og Nadia ved å bruke nummerne som står på skjermen. Gratulerer. Tusen takk. Det må bare si, for en dans, for en skuespiller og for en look. Ja, det er en fin look. Nydelig. Det er the geek and the cutie. Ja, det er virkelig akkurat det der. Hvordan kom dere på det her? Nei, vi tenkte jo litt. Det første vi kom på, det var Marilyn og Elvis Presley fra den tiden. De er liksom ikonene. Det er litt vanskelig å få Elvis ut av sånn. Men så jeg tok da en annen sveis som var veldig populær på 50-tallet, nemlig hentesveisen. Ja. Så jeg laget den. Og Marilyn, for å si det sånn, Marilyn var jo ikke primært opptatt av utseendet på menn. Nei, nei, nei. Så jeg tror dette skulle gå bra. Det var andre verdier som var viktig for Marilyn. Ja, det var det. Du, dere er helt fantastiske, og vi skal få karakterene. På vår skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. Full pakke, 10! Thor Flesvig.
9. Marianne Stensen Gulliksen. 9. Og Christer Tornell. Her er lokkeleiken. 9. Åsleik og Nadia slår sin egen rekord, og du kan også sende dem til topps på resultatlista. Det gjør du ved å ringe 829 49 104, eller sende tallet 4 til 26 400.